Det jeg liker best med studiet er at man kan velge hva man vil gjøre selv og hva man synes er interessant sånn med valgfag og sånn. Og at det er mye fritid er fint, eller studietimer. Klassemiljøen på studiet, det er bra. Det spørs ikke helt fra klasse til klasse. Men vi har mye fag med klassen vår, så da blir du godt kjent med dem. Og så blir du godt kjent med resten av de på studiet, da, fordi dere har ulike fag med ulike folk. Så da føler jeg alle blir godt kjent, egentlig. På studiet driver vi med mye forskjellig. Vi har jo historietimer, vi har norsktimer, vi har litt av mye. Men det åpner mange dører da, samtidig som det lukker få.